Det er et mysterium, for vi vet veldig lite om det, egentlig. Både generelt, men også spesielt disse eksemplarene vi har her på Nasjonalbiblioteket. De første maleriene på snittet, hvor det er dekor, det kom særlig i England på 1500-tallet. Dette er et skjult snittmaleri som ligger da under dette forgylte snittet. Hvis man ikke vet det, så ser man det jo ikke, men når man vet hva det er, så kan man bøye litt på snittet. Og så kommer da et maleri frem, og her ser vi Trondheim domkirke. Før restaureringen, som man ser. Dette er en bibel i et veldig lite format. Det er jo gullsnitt rundt, men her skjuler det seg da en by, nemlig Arendal, i snittet. I Nasjonalbiblioteket så har vi 7-8 bøker med skjult snittdekor. Og der ser vi Bergen komme frem, tydeligvis med bryggen i Bergen og andre kjente bygg. Men det er jo et dobbelt snittmaleri, så skal jeg se om jeg finner den andre byen som skjuler seg her, og da må vi brette den andre veien. Og der kommer Stavanger frem, med domkirken i midten. Først og fremst måtte boken være ferdig innbundet. Alle arkene har vært sydd i ryggen, slik at man satt igjen med en bokblokk som vi har her. Og så måtte snittene være helt rette, altså beskåret. Og så kunne man da bøye snittet på den måten, slik at det ble en slags sånn vifteform, og feste det slik, slik at arkene ligger bøyd bakover. Og så kunne man da med en fin pensel og akvarellmaling male forskjellige former for dekor på snittet. Når det var tørket og ferdig, så slapp man bokblokken opp igjen, slik at den ligger helt plant og tett slik, og festet det da ned på denne måten, og så kunne man legge på forgylling, gullforgylling. Alle de eksemplarene vi har her som har skjult snittmaleri, er engelske bøker, det vil si det er trykt i London på begynnelsen av 1800-tallet. Det har de til felles. Og de har også til felles at alle motivene er hentet fra Christian Tønsbergs store verk, Norge fremstilt i tegninger, som ble trykt i 1848. Her ser vi Christiania by, og vi ser blant annet det nybygde slottet i bakgrunnen, som ligger på høyden. Og hvorfor, og hvem som har gjort det, når det er gjort, og hvorfor han har gjort det på disse engelske bøkene, det vet vi ikke, for det har ingenting med innholdet å gjøre. Kanskje det er flere der ute som vet om noen som har malt malerier på snittene, eller kjenner til bøker som har slik dekor, og se gjerne da etter hvis det er gullforgylt, så kan det faktisk være at man finner et snittmaleri under ved å brette litt grann på snittet, så kommer disse maleriene frem. Så se etter i bokhylla.